Ja, det här får bli sista videon jag tar upp idag. Jag går tillbaka till Slurning. Och där ser du att jag är inne i programmering logfag. Och så ser du när skilpan du tryckte på för att komma till turtle-programmering. Python turtle-programmering. Så här uppe då så står det turtle hurtig ark. Och hvis du trycker på den så får du upp ett ark som har lagat. Där det är en översikt över de viktigaste tegnekommandoene i Turtle som vi blir att bruke når vi starter. Så hvis du ruller nedover der så kan du se de tegnekommandoene. Det kan man ha god bruk for å klare å huske ting utenatt, eller hvis du sitter og programmerer og har det der ved siden av deg, så slipper du opp og leter rundt omkring for å finne ut hva slags kommandoer du kan bruke, hvordan kommandoer skal skrives. Ja. Så jeg skal prøve å få skrevet ut det her arket, sånn at dere har den til gjengelig når dere begynner å programmere med Python Turtle. Så får dere bare ha lykke til med videre programmering.